Vi har sett at hvis vi regner ut kosinus til 60 grader, så vi skriver kosinus til 60, hva får vi da? Så vi tar det på kalkulatoren, så regner vi ut det, så får vi faktisk akkurat en halv. Det er nøyaktig en halv. Det er ikke avrundet. Og hva er grunnen til det? At det blir akkurat en halv og ikke noe annet. Så hvis vi ser den situasjonen, så har vi jo noe sånn. Vi har enhetssirkelen. Vi har 60 grader her. Vi vet at det her blir en halv. Det er fra kalkulatoren. Men vi har jo en regel fra geometrien som sier at i en 30-60-90 graders trekant, så er det en regel som sier at den korteste kateten, den er halvparten så lang som hypotenusen. Og her er jo hypotenusen 1, og den korteste kateten må da bli en halv. Og nå kan vi regne ut den lengste hypotenusen ved hjelp av Pythagoras. Og gjør du det, så får du rett og slett roten av 3 delt på 2. Det er lengden på den andre siden her. Roten av 3 delt på 2. Og det må jo bety at sinus til 60 grader, sin 60, det må jo være roten av 3 delt på 2. Fordi det er jo den lengden her, fra definisjonen, som er, det er sinus til, til 60. Det er roten av 3 delt på 2. Og tangens, jo, tangens er definert som sinus til, altså tangens til 60, det er definert som sinus til 60 delt på kosinus til 60. Så det blir roten av 3 delt på 2 delt på en halv, og det blir roten av 3. Så tangens til 60 må være roten av 3. Så vi kan godt si at ok, den kommer opp dit. Vi har noen sånne trivielle løsninger her, altså kosinus til 0 grader. Hva er det? Jo, da ligger det andre vinkelbeinet oppå det første, og da må det bli like 1. Og hva med sinus til 0 grader? Jo, da må det være 0. Vi flytter det punktet her helt ned dit, da vil vi se at denne høyden her sånn, den går ned mot 0. Så det må bli 0. Sinus til 0 grader er 0. Hva med tangens til 0? Tangens til 0 grader. Jo, vi flytter det punktet nedover her, så vi får denne høyden her som krymper og krymper og krymper. Og til slutt så er det en høyde som er 0 delt på en lengde som er 1. Så vi får 0 delt på 1. Og det blir 0. Det går an å dele 0 på 1. Det blir 0. Og så nå har vi en del eksakte trigonometriske verdier her. Og det kan være greit. Når en lærer skal lage matematikkoppgaver i trigonometri, så er det ofte fint å lage oppgaver der vi kan regne med eksakte verdier, så vi ikke trenger å bruke så mye tid på de desimaltallene. Derfor er det fint å kunne vite noe om noen av de her eksakte trigonometriske verdiene, siden de er mer praktiske å regne med enn med desimaltall. Men vi har noen sånne eksakte verdier til, som er vanlige. Hvis vi går inn i enhetssirkelen igjen, og så ser vi på, la oss se på 45 grader. Da får vi denne høyden der. Skal vi se. Ja, nå er jeg ikke så flink til å tegne, men siden vi har 45 grader der, så er denne høyden her, den er nødt til å være like lang som den lengden her. Hvis du tegner en ordentlig sirkel, så vil du se det. Og det vil si at siden den hypotenusen er 1,
så har vi denne som x og denne som x. Og da så får vi hjelp av Pythagoras igjen, som sier at da må x i andre pluss x i andre, det må være lik 1 i andre, som er 1. Så 2x i andre må være lik 1. Da må x i andre være lik en halv. Og da må x være lik kvadratroten av en halv. Og jeg synes kvadratroten av en halv er et greit svar for så vidt. Men det går an å trikse litt med den. Mange liker å skrive den på en litt annen måte. Så kvadratroten av en halv, det er det samme som kvadratroten av 1 delt på kvadratroten av 2. Og så kan vi gange oppe og nede med kvadratroten av 2. Eller ofte gange opp og nede med det samme tallet. Og da kan vi skrive det som kvadratroten av 2 delt på 2. Eventuelt en halv gange kvadratroten av 2. Det er kanskje den her, roten av 2 delt på 2, som er ofte oppgitt som den eksakte verdien nå til sinus til 45. Og kosinus til 45. Så det her betyr at kosinus til 45 grader, det er det samme som sinus til 45 grader, som er det samme som kvadratroten av 2 delt på 2. Og det må bety selvfølgelig at tangens til 45 grader, det er nødt til å være like 1. Fordi det er roten av 2 delt på 2 delt på roten av 2 delt på 2. Det er noen eksakte verdier jeg vil ta til slutt her. Det er sinus til 90 grader. Sinus til 90 grader, og så hvis vi flytter punktet helt opp hit, så ser vi at sinus til 90, det må bli 1. Det blir 1. Mens kosinus til 90, det må bli 0. Vi ser hvis vi flytter opp her, så blir denne bredden her, den blir 0. Mens tangens til 90, den er litt verre. Fordi nå den er jo definert som kosinus, nei, sinus til 90 delt på kosinus til 90, 1 delt på 0, det går ikke, så den er ikke definert. Eller jeg kan sikkert, også i stedet for å skrive det som udefinert, så det går an å tenke på det som pluss minus uendelig. Det gjør det, men det er ikke så lett å regne med pluss minus uendelig. Men en kan godt skrive det. Altså, når vi flytter det punktet oppover her, så får vi altså det nærmer seg 1 delt på et veldig, veldig lite tall, og det går mot enten pluss eller minus uendelig. Så ja, det har sprutt opp en liten tabell her. La meg vise den. Her så er det en tabell som viser, vi har en gresk bokstav her som heter theta. Vi er vant til V da, men her i den tabellen her så er det skrevet som denne bokstaven her. Og så har vi grader her, 0, 30, 45, de sånne grader som vi er vant til. Og så er det skrevet opp grader i såkalte radianer. Ikke tenk så veldig mye på det akkurat nå, men kom gjerne tilbake til denne videoen etter at du har lært om radianer, og så se hva slags betydning det har for denne tabellen. Men uansett så har vi da at når vi snakker om 30 grader, og vi tar sinus til de 30 gradene, så får vi en halv. Kosinus til 30 grader er roten av 3 halve, og så videre. Sinus til 0, det er 0. Kosinus til 0 er 1. Så da har vi en tabell med en del av de eksakte verdiene som er mulig å regne seg frem til. Det er mulig å regne seg frem til flere eksakte verdier med andre antall grader her, men det er ikke så vanlig. Så ser en da at for eksempel 120 grader,
Kosinus 120 grader, det ble nøyaktig lik minus en halv. Det går an å resonere seg frem til det, studere enhetssirkelen, og se at det må stemme. Ved å bruke Pythagoras og se hva som er negativt og hva som er positivt. Så det er derfor vi ser vi får negative tall her, fordi at vi er til, så når det gjelder kosinus, så er det til venstre for andre aksen, mellom 120 grader, eller egentlig mellom 90 og 270 grader, så får vi negative kosinusverdier. Og for sinus sin del, når vi er under første aksen, så det vil si grader som er mellom 180 og 360, så får vi negative sinusverdier. Og denne tabellen her er veldig grei å ha liggende, ha den her tilgjengelig. Men det er jo veldig greit å kunne regne seg fram til de her grunnverdiene, de eksakte verdiene her. Og bruke de teknikkene som jeg viste tidligere i videoene her, for å komme fram til de eksakte verdiene her. Det er en fin øvelse.